Spring mot ljusblåsarna. Vapelerne som dere ser her er hovedsakelig lagt av Joar Mortvedt, som står her i vår O-Caps. Det er da 1 meter i diameter, og hvis vi klarer det, så blir det World's Largest Whopper Biscuit, der den gamle rekorden er 63 centimeter. Den er jo for øvrig norsk. Så det er derfor dere ikke har fått lagt vaffler de siste dagene. Alle vaffler er. 130, men gå opp og litt mer, sitte litt mer. Ja. Blerne. Da lar de vaffeljerne gå mens de smører inn for å slippe å bevege seg. Det sprer de vaffeljerne her. Ja, nå smører låket. Men dette går bra, dette går bra. Det var strømmen på. Nå må de gjette forsiktig her for å se at vaffelet ikke henger igjen. Har vi brukt nok smør? Bare la han slippe. Og nå tror jeg det går her. Vi vet fortsatt ikke om vi må få han hele ut, eller om det er noe har lagt verdens største vaffel. Hvis alle setter seg igjen, så er det dette folk å se. Det blir. It's good. Det kommer vekk! Jeg tror jeg må tippe fort over nå. Så klarer jeg til å løfte den opp.